Det, er jo ingen, det ligger jo i navnet til Rogaland Amcar-klubb at vi må også innom en Amcar. Det er liksom kanskje det flotteste innenfor Amcar. Så her, Arild Kolnes. Ja. Ja. Du har jo restaurert denne praktfulle bilen, elegante bilen. Og det har jo tatt sin tid. Ja, jeg hadde en Buick 58 i noen år, og så bygde jeg hus, og så jeg hadde lyst på en 850 Cadillac eller en 850 Buick Limited serie 756 da. Biler som ikke er så lett å få tag i, men denne her dukte opp og sto i, bak en låve i Bø i Telemark. Ja. Kom fra Seattle i sin tid, i 88, og gått litt i Norge, litt som sånn festbrakke. Hatt det nok så traurigt, men... festbrakke. Ja, jeg fikk den igjen. Reversen virket ikke, men det var gjennomslaget i motoren, og det var mørtue i sjåførdøra og i dashbordet her. Men begynte å demontere bilen med en gang egentlig straks, også i deler, og begynte å restaurere av rammer. Og jeg jobbet jo offshore, så jeg hadde litt fritid å gjøre det på, og så... Ja, step by step, rammer først, og så alle deler og slitedeler, og så begynte på karosseriet, og så... Karosseriet var svært rustet, gulvet måtte skiftes, og kanaler og slik. Så jeg søkte hjelp hos en meget bra fagperson, som heter Einar Rafoss, som er fagutdannet innen karosseri, og fikk mye bra hjelp av han. Ja. Så lakket jeg ting selv ellers inni og motor og alt sånt. Fikk motoren overhalt og slik den, og sammen med girkasse. Og så krom sendte jeg vekk til Sverige og USA, og felgene krommet i USA. For de må ha en spesiell krommanode for å få til det da. Nettopp. Ja, og interiøret, så var morkent og råttent, og det ble restaurert i Sverige. Ja, når jeg ser bildene og filmen, ikke minst som du har vist her, så er det jo enorme kontraster. Og jeg vet ikke om du nevnte innledningsvis hvor lang tid dette tok, men kan du gjenta det? Eller? Ja, det tok 9 år. Men, 9 år, ja. Ja. Men du går ut i garasjen, og så går du bare inn igjen, fattig ja. Det, liksom. Det var ikke dagen, sant? Men så det at de koster jo en del. Ja. Så du må ta det litt i henhold til økonomien også. Og så jeg sier som rett at de ikke alltid kan måle hobby i sunn fornuft og midler og penger og sånt. Men, step by step så har han jo kommet tilbake igjen da. Ja, det er jo det har kommet mer enn tilbake. Men så her skinner virkelig sikkert kanskje finere enn det han var ny også. Han var rød nye. Ja. Jeg har skiftet til en 850 Cadillac ferge som var en del av tilbudet i 850, men ingen populær ferge. Jeg har bare sett noen få biler i samme ferge. Det var mer cream og baby blue og pink og sånt på den tiden. Men, riktig. Men det fine her er jo at du bruker jo bilen også. Ja, jeg har vært mye i treff rundt i Norge, og Sverige og Danmark. Jeg fikk 3. pris på Power Meet i cab-klassen, og jeg fikk 1. pris på fin bilkrysing i Power Meet. Og jeg har vært i Sør-Frankrike i 2010 på sånn Grand European Cadillac Meet. Fantastisk opplevelse, og jeg har kjørt Lincoln Highway fra New York til San Francisco med den i 2013, og som også var en stor begivenhet. Veldig kjekke tur da. Så. Ja, det vil jeg tro. Da fraktet du bilen over i en konteiner da, eller? Nei, vi kjørte den til Göteborg, og så gikk den på båt der, og så var det frivillig brannvesen og sheriffen i New Jersey som tok bare på bilene. Fikk de opp et hotell i en garasje, og så fløy vi over og salte opp. Ja. Og så når vi kjørte og skulle inn til Times Square, og så var det Fire Department med brandbil først, og sheriffen, og så ned til Lincoln-tunnelen, og så var det «From now on, you're on your own», så var det bare «Hit the road, go west». Go west, ja. Og det er jo nettopp der vi er på Hesselandet, så... Men jeg må jo bare også kanskje runde av med å si at dette er jo imponerende, og det er nesten ufattelig hva man får til, men det viser jo igjen dette med disse nettverkene. Hvordan dette her fungerer, når du da står i en garasje her nede i Rogalandsområdet, restaurerer, får dette objektet så fint, ender opp i New York, og så bare begynner reisen der for å hjem igjen. Så jeg er beundringsverdig. Tusen takk for at vi fikk lov til å se på bilen, og ja, vi kunne prate med deg, Arne. Ja, kjekk det. Have fun.